Jeg har jo så vidt stått opp, på en måte, så trynet er som det er. I dag er det en veldig spennende dag, det er torsdag, og jeg og Bea skal dra og se på en sofa i dag, eller flere sofaer, for vi skal til et sted som showroom, som har litt diverse sofaer og møbler og ting, tror jeg. Jeg har aldri vært på det før, men det er en sofa jeg har sett på som jeg faktisk synes ser så fin ut, og jeg håper den er digg å sitte i også, det har jo litt å si. Jeg synes det er litt vanskelig hva som er på en måte flyttevlogger og ikke, for som jeg sa i forrige video, så blir jo typ alle, jeg føler liksom alle videoene får jo typ et flyttepreg over seg, for jeg snakker jo om flytting i alle vlogger. Det er jo nesten et eller annet flytterelatert som skjer hver dag nå, fordi det går så sinnssykt fort. Og forhåpentligvis så er det litt kortere leveringstid på de møblene der enn det har vært på Bohus, på IKEA. Jeg og pappa var jo på Bohus, jeg skulle egentlig bestille en sofa der, så jeg fikk vite at det var 5-6 måneders leveringstid, og det er jo liksom, da er jeg jo nesten heldig om jeg får sofaen til vinteren, og det går jo ikke. Det kjente jeg at det har jeg ikke tålmodighet til. Jeg bare har lyst til å ta med dere på alt, og det virker som om dere også er sånn, film heller for mye enn for lite, så jeg vet ikke om vi kan kalle det her en flyttevlogg. Vi skal hvertfall dra og se på sofa til den nye leiligheten, og jeg håper den er så fin som den ser ut på bildene, fordi husk å subscribe, sånn at du ikke går glipp av noe flytterelatert. Plutselig skjer det noe, ikke sant? Men nå har jeg dårlig tid, selvfølgelig. Og jeg skal bare kaste meg rundt, og så ses vi veldig, veldig, veldig snart. Ta-da! Noe litt annet enn det dere så i sted. I'm so fan, catfish professional. Det er så mye. Hvorfor er alt jeg finner ut at jeg skal ha på meg om dagen etter jeg har skiftet 17 ganger møkkete? Vet du hva? Jeg bryr meg ikke. Vet du hva jeg fant ut? Det er 18 grader ute i dag. Det er 2 grader unna 20 grader. Det er 2 grader unna offisielt sommer. Og det hadde ikke jeg regnet med. Sånn. Var ikke det litt sånn halvveis ikke så støkt? Flekket og møkket og ja, ja. Åh, kut. Look at you, so cute! It's so beautiful weather today. Look at the blue skies and the green trees. Åh, det er varmt i dag, ass. Ja, er det bare å gå? Vi er på Hasle. Er det ikke det vi er? We're on Hasle. And we're going into the showroom to see if we can find some furniture. Tror det var her. Der, kanskje. Er det noen ringeklokke her, da? Nei. Ring og vent her, ikke sant? Hei, du, det er Sandra. Hei. Hei, jeg står utenfor inngang B nå, jeg. Ja, riktig. Ser du den porten som er åpen der? Ja. Jeg liker liksom, jeg begynte å like denne fargen, eller trevær eik, er det ikke det dere tror? Åh, fy faen, det er svett allerede. Hvordan gikk det med deg? Jeg er så fornøyd. Nå var det gjort. Og det var... Var det min? Jeg elsker den. Åh, den er så fint. Det er min drømmesofa. Er det din drømmesofa? Ja. Den er faktisk veldig fint. Filmet litt klipp, men det er ikke riktig farge, så farge og sånn får dere vite senere. Men åh. Det er ikke sånn basic farge, og det gjør meg så glad i sjela. Men det gikk jo kjempebra. Veldig hyggelig folk. Og det kan jeg anbefale hvis dere også står i sånne kriser med levering og sånn nå, fordi jeg er tydeligvis ikke ukjent på grunn av korona. Sjekk ut sånne showrooms. Jeg fant det her på Finn, og det er nye sofaer. Du kan velge farge selv og ben og hele pakka. Åh, det er så varmt. Skal vi inn i den varme bilen? Åh, herregud. Neida, så tommel opp. Jeg gleder meg så mye til å vise dere sofaen. Den blir... That's weird. Den blir så fin. Let's go to the next location. Hva er det vi skal nå? Skal vi nå? Hva skal vi nå? Jeg tror jeg ikke først hjem. Det gikk for fort. Vi har egentlig sittet og sett litt på Naked Attraction. Og jeg synes det har fått ufortjent mye kritikk. Jeg synes egentlig det er... Ja, det er sånn småkleint innimellom, men det skjønner man jo når det er nordmenn som står nakne på TV. Men jeg synes det er overraskende greit. Hva synes dere? Skål, og god morgen, og velkommen til en litt annerledes morgenrutine her hos meg i dag. Det er 18. mai, og ja, altså det er 18. mai, det snakker litt for seg selv, og jeg tenker at
Åh, jeg er så lei av sånne der inneklemt dager, og vi starter mandagen på en onsdag, og det er så rot i huet mitt om dagen. Altså, det er korona, så jeg har ikke oversikt over en dritt, og så er det masse helgedager, og så i tillegg er jeg selvstendig og ikke har markert helgedager i kalenderen min. Så jeg har jo null oversikt over når butikken er åpne, når det er stengt, er det mandag, er det onsdag på en mandag, er det mandag på en torsdag, jeg vet ikke. Da sjekker jeg, hadde null aning, jeg trodde det var mandag i dag, jeg var klar for å si god mandag. Jeg vet ikke hvorfor jeg bestemte meg for å filme i dag, jeg aner ikke, jeg tenkte. Jeg hadde en gang en sånn her video for et par år siden, hvor jeg rydda opp etter en nyttårsfest, og det var egentlig veldig deilig, men rydde måtte jeg jo uansett. Og det var liksom satisfying å se på. Jeg fikk så mye tilbakemeldinger på hvor deilig det var å se alt dette her skje i fortfilm, og bare se det gå fra liksom det her til forhåpentligvis ikke så klissete og rotete, og det er så mye diverse lukter her nå, og lime, og... Jeg hadde en liten feiring, en liten samling i går, det var jo 17. mai. Selv om det er korona, kun lov med et par mennesker i leiligheten, så blir det fortsatt altså, overraskende mye rot. Så jeg tenkte at i dag, 18. mai, ser jeg sånn her ut, og leiligheten ser sånn her ut, så vi matcher på en måte litt hverandre. Jeg tenkte at vi skal ikke bare rydde leiligheten, vi skal også rydde dette trynet litt. Men nå må jeg ta og hoppe i dusjen og fikse det her og det her, før vi kan fikse det her. Dette her er jo så klassisk på en måte 18. mai som du får det. Vippene er dratt av, lagt direkte på vasken ved siden av sminkeservietten. Det her, det er nydelig. Å dusje, det gjør så sinnssykt mye med liksom bare... Det gjør så sinnssykt mye med liksom hvordan du føler deg, og bare hele humøret. Undervurderte greier, ass. I love it. Jeg blir så varm, jeg har å drive med føning og retting og sånn, så jeg måtte bare kle meg litt grann. Men nå er det på tide å gjøre litt hudpleie. Aller først så går jeg bare inn med litt fuktighetskrem, for jeg tok og renset ansiktet i dusjen. Og jeg liker best sånn gel-kremer, fordi det er ikke så tungt på huden, men det gir fortsatt masse fukt. Og så endelig så kan jeg fortelle dere om det vippe- og brynserumet som jeg har nå. Jeg vil snakke så vidt om at jeg driver og tester det. Det er jo selvfølgelig X-Lash og X-Brow, men hovedsakelig X-Lash. Jeg testet det nå i litt over 28 dager, og det er så enkelt å bruke. Du bare påfører en liten sånn liner som jeg skal gjøre nå. Den ser sånn her ut. Så ser det egentlig bare ut som en sånn liten eyeliner egentlig, som jeg går inn med akkurat på vippekanten. Sånn. Hvis dere også har lyst til å teste X-Lash, så har jeg en kode nå på 20%, som er Sandra20, varer i kun 48 timer, men jeg legger link nede i infoboksen, og hvis dere har noen spørsmål, send meg enten en melding på Instagram, eller kommenter under, så skal jeg prøve å svare så fort som mulig. Jeg synes det er så gøy å se liksom før og etter, og hvor stor effekt det har hatt. Ok, men da er det på tide å få av seg den morgenkoppen her, og faktisk sette i gang med det her. Jeg gruer meg, men samtidig så blir det så sinnssykt deilig å bare få det bort, og få bort den lukta og følelsen. Det bare... Skål! Så nå er det egentlig bare en ting å gjøre, og det er å starte. Jeg vet ikke helt hvor, men... Det er bare å starte. Jeg føler jeg må forklare det her. Bare sånn at jeg har sagt, det her er ikke det det ser ut som. Det her er Bea som lagde en liten cocktail av e-books og syltetøy til en venn av oss, fordi denne personen ble litt dårlig, og ikke klarte å svelge tabletter, så da knuste hun det heller, men det ser jo... Ja, her er bevis. Bare sånn at jeg har sagt.
Da har jeg fått rydda, som dere ser, kjøkkenet. Jeg har fått vasket over, støvsugd gulvet, støvsugd sofaen, under bordet, og kastet alt av snus. Altså, folk som snuser, hva er det med dere å bare legge snus hvor som helst annet enn i søpla? Nå skal jeg ta og gå med søpla. Herregud, det er lenge siden jeg har brukt det settet her. Dette var jo for dere som ikke vet det, så var det her Halloween-kostymet mitt i 2019. Herregud. Dørene lukkes. Just me chilling with my tasty man. Det var en hard start på uka og dagen, og noe som føles ut som fredag, men mandag, men den mest søndag. Dagen i hele uka, altså nå er i hvert fall leiligheten rydda og klar, og det ser så fresht ut, ikke minst ja, utenom stolen som jeg skal rydde opp, så ser det så fresht ut her, og det lukter endelig så godt. Gulvet er ikke klissete, og man sitter ikke fast når man går over det, så det er veldig deilig. Men jeg håper dere synes det var gøy å henge med meg disse dagene her, og at jeg slo litt sammen med en annen dag, og ja, at dere, jeg vil jo ta dere med på så mye som mulig av både flytteprosess og egentlig dagene mine nå fremover, for jeg føler det skjer så utrolig mye. Som sagt, så er det bare å subscribe hvis dere vil se mer videoer som det her, og mer flytterelaterte ting kommer det nok til å være i nesten alle blogger og videoer fremover. Det er bare å glede seg til, det gjør hvertfall jeg, og i mellomtiden så er det bare å sjekke ut Instagram eller Snapchat hvis dere vil ha litt mer sånn hverdagslig content. Jeg vet ikke. Ha det!